Så nå har vi prata en del om hva den definisjonen av konvergens for en følge vil si. Så nå skal vi faktisk føre det matematiske beviset for at den følgen her faktisk konvergerer mot 3. Så det vil si at vi starter med å la epsilon større enn 0 være gitt, og det vi ønsker å finne er en n-verdi som medfører at alle påfølgende ledd etter det har en avstand på mindre enn epsilon fra den grenseverdien. Så det vi prøver å finne er en stor n som gjør at avstanden mellom an og 3, som er grenseverdien i det tilfellet her, er mindre enn epsilon. Men la oss bearbeide det uttrykket her litt. Så an er jo gitt ved det uttrykket her. Så vi får 3 pluss 1 over n minus 3. Så det blir absoluttverdien av 1 over n. Men vi kan godt fjerne absoluttverditegnet, fordi følgen er gitt for bare positive n uansett. Så n er garantert å være positiv, så da trenger vi ikke det absoluttverditegnet her uansett, fordi det inni er alltid positivt uansett. Så vi får 1 over n, og vi ønsker at det skal være mindre enn epsilon. Vi kan snu den ulikheten her og få n større enn 1 over epsilon, og det er det vi prøver å oppnå. Vi ønsker bare å finne en liten n større enn 1 over epsilon. Så hvis vi da velger stor n til å være lik takfunksjonen av 1 over epsilon. Så hvis du ikke er kjent med takfunksjonen, la oss bare ta det litt kjapt. Takfunksjonen til en verdi, det er bare det minste heltallet. Det er bare du runder alltid opp til det nærmeste heltallet. Det er det det gjør. Det er det minste heltall som er større enn eller lik x. Så for eksempel takfunksjonen til 2,5 vil være lik 3. Takfunksjonen til 3 vil også være lik 3. Så det er bare en rund opp-funksjon. Og det er det vi ønsker å oppnå, fordi vi ønsker at n skal være større enn 1 over epsilon. Så hvis vi velger stor n til å være lik takfunksjon til 1 over epsilon, så vil vi ha oppnådd det vi ønsker. Da vil an hvis nå liten n er større enn stor n, så vil avstanden fra hvert element til 3 være mindre enn epsilon. Så la oss ta en visuell test av det her. Test. La for eksempel epsilon være lik 1. Da velger vi stor n til å være lik takfunksjonen til 1 over 1, som er 1. Og det vi da sier er at hvis du velger epsilon lik 1, så velger jeg n lik 1. Og da vil alle påfølgende ledd ligge innenfor det båndet som lages av epsilon lik 1. Husk at det er epsilon-verdien som lager størrelsen på det båndet, fordi nå sier vi at det vi ønsker er at alle verdier i følgen skal ligge innenfor intervallet 3 minus 1 til 3 pluss 1. Så hvis vi ser på følgen vår, vi velger epsilon til å være lik 1, og da hvis jeg velger n til å være lik 1, så ser vi at alle påfølgende ledd etter det ligger innenfor det båndet. Det ligger innenfor en avstand på 1 fra grenseverdien. La oss ta en ny test. La epsilon være lik 2. En halv. Da kan vi velge n til å være lik takfunksjonen av 1 over epsilon, som vi fant ut. Så 1 over 0,5. Så det blir takfunksjonen av 2, som er lik 2. Så kanskje ikke så spennende helt enda, men det vi sier med det,
det er at hvis du velger epsilon til å være lik 0,5 og lager et ganske smalt bånd, så kan jeg velge n lik 2, og da vil alle påfølgende ledd ligge innenfor den. Så la oss bare gjøre det enda litt smalere, ta en ny test. Epsilon lik 0,1. Da må jeg velge n til å være lik takfunksjonen av 1 over 0,1. Det er kanskje ikke så viktig med den takfunksjonen akkurat nå, fordi vi får bare, siden jeg har et animasjonstrinn på 0,1 på den slideren, så velger jeg bare verdier som gjør at det her blir heltall uansett. Men det her blir i hvert fall lik 10. Så det vil si at hvis du snevrer båndet inn til epsilon lik 0,1, så kan jeg velge n lik 10 og vite at fremdeles så vil alle påfølgende ledd ligge innenfor det båndet. Og det er det vi mener med at vi har funnet en konvergens. Vi har funnet en formel der uansett hvor liten du gjør epsilon, du kan sette epsilon til å være lik 0,000001, og jeg vil lage en n-verdi som er basert på den. Du kan godt se på n som en funksjon av epsilon, som gjør at hvis du gir en bitteliten epsilon-verdi, så kan jeg finne en n-verdi som fremdeles gjør at alle påfølgende ledd ligger innenfor det der båndet. Nå blir jeg tørr i halsen. Nå håper dette var en grei introduksjon til de her epsilon-n-bevisene. Dette er noe, da jeg ble undervist det her, så hadde jeg rett og slett ikke denne visualiseringen å få det inn med. Jeg tror det hadde hjulpet meg å lære det her kjappere hvis jeg hadde den visualiseringen. Så jeg prøver bare å undervise det nå på samme måte som jeg skulle ønske at det blir undervist til meg. Så jeg håper det hjelper deg. Og som alltid, hvis du har noen spørsmål, så er det bare å spørre.